Jeg skal ikke si, at jeg er redd, men litt skvetten av meg, kan jeg si. Ikke mer kan si det engang, altså. Hellas, og hjertelig velkommen til min kanal. Jeg er Knut her, og i dag skal vi game Layers of Fear. Dette er da aller, aller siste episoden av serien. De som ikke har sett den tidligere, det er bare å starte og se. Så det er vel bare å starte med en gang, og ja. We're going down here, a little to the east. Oi! Her vet du, her har vi system. Her har vi systemet oppe og går. Skal vi se nå. Det er vel bare så enkelt og greit å bare... Sånn scary movie, bang, sitter den. Åh, shit, nå er det dystert her, ass. Da var det på gårde, ja. Can she hear us? This is all fixable, right? No, you don't understand. Her face. Her hands. She will be devastated. Hmm? Going hit crazy here. You are even paint more. More. Okay, nå er det veldig dys... Åh! Oh. Liksom, hellas! I'm feeling in my good... Hva skal jeg spørre om her da? Oi. Okay, jeg vet ikke helt hvordan det her funker. Åja! Jeg må ha noe... Jeg må ha noen hint. Skal vi da... Tre, seks, tre. Så var det åtte, fem, tre. Tre, seks, tre. Nei, det var jo selvfølgelig ikke det da. Ok, jeg må... Ser om vi ser noe her. Det er jo litt dystert her, ja. Jeg skal ikke si, at jeg er redd, men litt skvetten av meg, kan jeg si. Ikke mer kan si det en gang, ass. Wow. Og inn her? Hva
Jeg vet ikke om vi skal tørre å se oss bak oss, men den kan vel komme i full fart, den der. Bang! Og vi er inne her igjen. Ja, det er det der nå. Vi kan enda ikke se oss selv. What is taking so long? Open this fucking door! I need to go! Open up! Hell is... Oh, God. No. No, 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 no. What have you done? No! Ja. Kniv er... Skal jeg gå oppi der nå? Åja! Bra! Jeg må holde det lengre. Eller? Ok, do it again. Ok. Full gass, full gass, full gass, full gass, full gass. Full gass! Vi må opp! Å nei, det er hun der igjen da. Kan vi styre unna? Ok, jeg må ta resp... Hva er det noe vi skal se etter? Er det en dør? Hva er det? Nå kom oss opp, vet du. Gud, nå skal vi høre det. Ok. Oi, nå er det en gang her nå. Skal vi se noe mer? Ser sånn ut. Oi, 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 oi. Drukna vi, eller? Jenta. Movie time. Sad story. Trist historie, tror jeg. Finally, someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Okay. Er det hans sitt øye, eller er det hennes, eller? Ok, folkens, det her er siss. Ok. Vi har øyet med oss. Sikkert stå foran her. Skal vi plassere den? Ikke der.
Og det kommer en bilde der, ok. Skal vi finne riktig... Oh. Komme til deg. Eller? Åh, jeg anspente nakken. I don't understand what I shall do. Ikke sitte jeg på couchen. Oi, nå skjedde noe her. Ikke et barnerom. Med stygge trynner. Trynnerne sine. En rotte. Oh, oh. Det går rundt og rundt, ja, nå. Det går rundt og rundt her. Forklar meg hva jeg der skal gjøre for noe. Nei, silence! Er det flere? Eller nei? Det er noe flere. Det må være flere. Faen, jeg går rundt her nå. Oi, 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 så jeg går rundt her. Rundt og rundt, rundt og rundt. Rundt og rundt og rundt går det. Skal ikke lyve. Kom opp en dør. Ja, den der kan jeg. Den der kan jeg, vet. Den kan jeg. Tror jeg. Ok, jeg går ut av det. Ok, jeg må sikkert finne en sånn brikke igjen da. Kanskje. Jeg vet ikke. Jeg får ikke funnet noe brikke. Jeg kan godt se at jeg ser en brikke sånn en gang. Jeg hører en stemme. Hvor er stemmen kommet fra? Hører en stemme her. Det er sikkert et annet vi skal finne her nå, vet du.
Eller ikke. Det virker sånn at liksom har... Bare rundt inn der. Det er lampa som gjør meg svimmel, liksom. Ok, ble veldig konsentrert her. Skal vi se, vi har piper, jeg kan ikke se noe. Jeg kan ikke se noe vi, ser noe som jeg egentlig ikke ser, eller? Jeg ser liksom ingen. Ser nok ikke. Nå må jeg tenke... Her var det ingenting. Fortsatt jeg får gå rundt og rundt og rundt. Der var den! Det var på tide! Ja, nå ble det mørkt her nå. Oi. Go with the light! Jeg skal ha med en ny en sånn enn vi må finne nå, da. Ja, ok. Prøver å gå opp. Her var den. Den var grei. Gå fort ned, Atia. Eller er det flere? Ah, får dra ned den der.
Åh, der var det en. Oi. Tog! Faen, det er tog også. Hva er det her for noe? Tenner lights ved. Få finne en igjen da, sikkert. Oi. Eller... Ikke godt å si... Noen som skjønner spagettis. Det er noen sånne kåler i her. Den dassen er tett, så det er veldig greit. Dette var litt vrient egentlig, akkurat den delen her. Altså, det er skikkelig høyt. Wow! Vi må ha noe som vi kan putte down there. Du stirrer der borte. Den der da. Skal vi se... Oi. Den åpner seg. Stykkvill, her sitter jeg og... Må jeg finne logikken her nå? Åpner seg? Alle åpne. Interessentivt. Shit. Nå er vi i gang her. Kanskje. Høyt, altså. Åh, det er ansiktet der igjen, da. The faces.
Ok, nå har vi nådd slutten her. Glasses on. Ok, folkens, nå har vi nådd slutten her, tror jeg. Jeg har klart å sette på det siste. Ja. Hva blir det? Det blir en kone hans. Yes! That's it! It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. So close. This time, I almost had it. Ok. Hva lærte vi nå? Ok, folkens, som dere ser så har jeg fått på ekstra lys her. Gikk batteriet tom, så jeg tenkte jeg skulle sette på det lyset nå. Men som dere ser nå, så ser det ut som den serien her begynner med slutten her nå. Var ikke de... Ok, det vi har funnet ut nå, det er det at, det der antagelig brannskader, er at han vi styrer, det er altså maleren. Han ser ut som han ser forvrengt på de bildene. Så ser vi til slutten, skal vi bare... Jeg er litt usikker om den er ferdig enda, bare gå kjapt. Det ser ut som opprinnelig huset. Antageligvis da. Det er sånn det egentlig ser ut her. Eller blitt da. Oi, en bok. En bok! Å, tøft, det er de som har laget spillet. Whoops. Det er en kul effekt, da. Skal jeg bla fort gjennom de her, så ser dere... Det var mange, da. Nå sitter jeg til morgen og bla. Ok. Nei, nå har vi i hvert fall... Da er vi i hvert fall nå slutten. Vi skal bare gå gjennom alle rommene her nå, bare for å se om det ikke er noe mer. For det skal jo komme rulletekst, da. Sånn er... Ok! Ja, her, ja. Det var aldri noe dør, vet du. Det er rett og slett bare psykisk, hele greia. Det var aldri noe dør. Han rett og slett rundet hele huset, altså. Soverommet. Ja, var ikke det oppe i den døren som var stengt da? Nei. Låst. Ikke noe mer her å plukke opp. En helt ødelagt seng. Nei, for det er nesten litt trist egentlig at vi er ferdige. Nesten litt trist. Men i kjelleren hadde jeg ikke lyst til å gå her. Se her, ja. Open the door. Åja, det her er Marte. Hva er for... Ja, det var akkurat sånn som vi forlot til sist. Her har vi da alle bildene våre. Oi, se her, ja. Her kan du se, du kan se at hva vi har brukt her. Han har faktisk brukt det, altså.
Det er Psycho. Det er shit, ass. Det er vinflaskene her, der, ja. Åh, vi kan duke av. Are you ready? 3, 2, 1. Halleluja! Halleluja! Yes, men da kan vi ta en oppsummering til slutt. Altså, det som er saken er det at han vi styrte nå, det var maleren. Antagelig psykiske problemer. Så vi gikk gjennom hans minner, eller hans... hans historie om å male det maleri som vi så til slutt. Og liksom, ja, at utvikleren har gitt oss fantasien da, til å tenke ut egentlig hva som foregått, og ja, sånne ting. Så med kort fortalt, datteren hans overlever, eller hun lever, han, jeg vet ikke om, ja, han lever for så vidt, og kona hans er nok død. Det jeg tror da. Men ja, det er vel opp til dere også som ser på hva dere tror. Så det er jo bare å si ha det, og håper dere likt. Nei, jeg håper dere likt, ja. Abonner, kommenter, si deres meninger. Så ses vi neste gang. Ha det!